Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du begynner å se på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Sjekk beskrivelsen under videoen. Beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Interessert i produktet? Du finner alle linker i beskrivelsen.
Tack för att du så på. Hvis du likte videon, skriv till oss I kommentarfältet. Följ oss på sociala medier. Vi är på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkarna är I beskrivningen.